Jeg heter Thomas. Jeg er 36 år. Jeg er single. Ok, hvorfor det til om bakgrunnen din? Jeg er Bodø-gutt. Gikk på Saltvern ungdomsskole. Og etter ungdomsskolen så begynte jeg på Mekkeren, altså på mekanisk linje. Gikk der i 2 år. Fikk arbeid på et verksted. Men ja, det var rått. Det var tungt. Det var ikke akkurat det jeg ville. Det var bare snakk om Thailand-turer og horeri. Sånn at jeg ble sjåfør. Jeg begynte å arbeide for isbilen. Jeg ville spre glede, og det var et nytt konsept. Isbilen skulle kjøre landet rundt og selge is. Og hadde en melodi som fikk folk til å smile når den kom. Og alle ungene flokka seg og kom sprengende. Og jeg bare kom ut i godt humør, og jeg var godt likt. Det var liksom... Det var meg. Du kjente godt? Kjente jo ikke så veldig mye da. Men det var jo mest liksom den gleden jeg fikk. Og den opplevelsen å sitte der og være så godt likt, liksom. Så det var veldig stort for meg da, men lønna var ikke noe å skryte av. Så jeg prøvde å spe på litt. Og det gjør egentlig ja, alle som kjører isbil. Ja, med spe på, hva du mener da? Nei, altså, vi selger andre varer også, så jeg har reke og kveite og sånn, som privat salg da, liksom. Så jeg selger for andre folk. Da gikk hjulene rundt, for å si det sånn. Altså, det var mye penger i omløp. Altså, alle sammen som kjører de her bilene, de har sånn ved siden av, ikke sant? Du kan ikke leve av det. Så blir det jo gærne av den lyden også, så du må få godt betalt for det, liksom. Ellers så går det ikke. Men melodien du tenker på? Ja, det er den melodien jeg tenker på. Ja, så Ja, du må ikke nevne den melodien, liksom. Nei, den Norge Rundt-sangen da? Ja, Ja, den... ja vi snakker ikke om den i spill. De som jobber der, ikke sant? Vi bruker å prøve å... Nei, altså, det gikk veldig bra. Hadde mye penger, det var liksom... Jeg var i mitt ess, på en måte. Jeg hadde hus, ikke sant? Jeg hadde penger. Jeg kjørte de feiteste festene, de festene med mest folk. Jeg spanderte på alle, ikke sant? Jeg strødde rundt meg. Ja, og så kom pandemien. Jeg kjørte jo rundt som om ingenting hadde skjedd, men folk kom ikke ut lenger. Altså, det var ingen som ville treffe meg, ikke sant? Før så stod de jo og ventet. Ikke sant? De stod klar og ventet med unger, og det var veldig godt humør. Og de kjøpte skikkelig mye, liksom. De fikk jo selv kveite og reker og sånn, og noe annet greier. Men så følte man seg skikkelig sånn der, ja, hvem er jeg liksom, og hva jeg gjør her? Jeg bare for å kjøre rundt i en bil, og liksom, jeg stoppet ikke mer. Jeg bare kjørte rundt, og jeg hadde på den der melodien i ett sett for å få oppmerksomhet. Så det var ganske tungt. Det kom ingen. Og det ble etter hvert et tungt, et kjølig samfunn. Og så noen ganger så stod de og så på meg i vinduene, og så bare hadde de sånne maske på seg. De hadde sånne her... Det var helt forferdelig å se på, liksom. Nei, det ble et kjølig samfunn med koronaen. Ja, det var begynnelsen på slutten, det, altså. Det var noen som fikk nyss i at jeg drev og kjørte så mye, og liksom folk ble skeptiske. Altså, hvorfor driver han å kjøre, og det er ingen andre isbilsjåfører som kjører i denne tiden, det er liksom pandemi, og så, ja, kom politiet. Ja. Og de stoppet deg? Ja, altså, på nattpatruljen. På TV? Live. Ok. Ja, det var ganske drøyt. Altså, det liksom tømte hele bilen, liksom. Ikke sant, det var nesten ikke is i den bilen.
Det var ikke is, for det er ingen som ville kjøpe is lenger. Nei. Så det var bare andre varer. Ja. Kveite og rake og kreps. Ja, det meste altså, du kan tenke deg til i den byen. Altså kollegaene liksom så på meg med sånne spesielle øyne. Liksom, du kjente liksom at det stakk. Det var nesten som de tok noe som hadde vært i fryserommet og bare satt det i meg. Liksom. Altså, jeg synes hele verden ble om til et fryserom. Jeg synes det ble så kaldt og liksom... De frøys meg ut. Jeg måtte bare... Jeg måtte selge huset, liksom. Ja, det var mange folk som ikke kom på besøk også. De sa det var på grunn av smittefaren, og at jeg var i kontakt med så mye folk og sånn der. Ja. Men jeg føler at det er naturlig å selge is, og liksom... Selv om det er pandemi, ikke sant? Ja. Folk må jo ha glede. Jeg solgte huset da. Så flyttet jeg hjem til foreldrene mine. Ja, så du sluttet i isbilen. Så har du fått en ny bil. Ja, jeg har fått en ny bil. Og den er akkurat sånn som isbilen. Så jeg fant den på nettet. Ja. Hva er det slags bil? Det er en bobil. En bobil. Jeg trenger jo en heim. Ja. Jeg må jo starte et nytt liv. Jeg vil tilbake til min glanstid. Ja. Den er lik isbilen da? Altså, det er et hus, det er en container, og det er en bobil. Og så den er veldig lik, ja. Jeg kan også selge fra den. Men det er ikke det. Jeg er ikke interessert i å selge, ikke sant? Jeg bryr meg egentlig ikke om penger, det har jeg aldri gjort. Nei. Altså, jeg bryr meg om andre ting, ikke sant? Jeg vil ut ifra den her kulda, ikke sant? Du føler at du har et mål, mening. Ja. Og så skal du ta og installere en synthesizer, et keyboard i bilen. Og da har du tenkt å kjøre Norge rundt med nye melodier? Jeg skal kjøre Norge rundt, og lenger enn det. Lenger? Ja. Hvor har du tenkt det? Det er litt sånn, kanskje høres litt dumt ut, ikke sant? Men når man er voksen og sånn, men altså, det er en plass som heter Nazaret i Portugal. Det er en sånn bølge der. Verdens største bølge. Ok, det er en stor bølge, og den vil du se? Jeg vil bare ha opplevd den i løpet av livet mitt. Ja. Det er så mye kriser nå, og nå er det krig og pandemi og økonomisk kollaps snakker de om også. Ja. Sånn at jeg vet ikke hvor lang tid jeg har på meg, liksom, men jeg tenker at nå har jeg ingenting. Jeg startet på null. Det er en reset. En ny start. Ja, og hva med, det kan være kanskje noe som lokker ut i store verden? Hva med kjærligheten? Er det noe? Kjenner det kalla ut i store verden? Kjærligheten. Jeg forstår det riktig at du skal kjøre Norge rundt og spre lydbølger og gleder, og helt ned til Portugal for å se en stor bølge i havet. Så lenge ikke det kommer en sjokkbølge som feier meg av veien, så skal jeg kjøre dit. Sterkt. Takk for intervjuet. Takk skal du ha. Takk for støtta. Jeg tror det er bra, det. Takk for støtta. Ja, takk for støtta, ja. Ja. Jeg tror det er bra, det.
Det tror jeg. Hva du tenker på?